Av min egen utforskning av det sjøsamiske har skjedd gjennom Riddofestivalen. Det man kanskje kan si noe om, det er jo hva er Riddo blitt? Og hva er det nye da? Og hva skal den nye lederen, hva er det den måtte få i fanget og skal bære videre? Vi vet at når urfolksungdom møtes her på Riddosletta, så styrkes identiteten og stoltheten til det å være urfolk, uavhengig av hvor man kommer ifra. Jeg er ikke født stolt same, men mine barn er født stolt. Når man snakker om Riddo, så snakker man også om politikk. De første årene var en kamp. Altså rett og slett en kamp. Det var en politisk kamp, og det var en følelsesmessig kamp. Og det å møte motstand fra sine nærmeste, sin egen familie, fra bygda, fra kommunen, fra samfunnet rundt, fra venner, bekjente, var en veldig tøff følelseskamp de første årene. Riddo er virkelig en av de viktigste arenaene for urfolk, i hvert fall her i nord, for kulturuttrykk. Det er ingen scener, det er ingen arena som er som Riddo, som favner så bredt og som jobbe på den måten som vi gjør med kultursamarbeid. Man kan jo kanskje si at Riddo har jo vært en sånn der grensesprenger, ikke sant? Altså det er en kraft som slår tilbake mot myter og stereotypier om samer, om urfolk. Den jobben vi gjorde, den skjedde parallelt med språkloven. At Riddo gikk litt i front. Ungdommene gikk i front. Mens det var kommunen som gjorde de politiske vedtakene og følte opp det. I forhold til de rettighetene som man skulle ha, mens vi var dem som utøvde det. Det er jo denne måten liksom å si fra om at nei, den stereotypien om at det finnes ikke sjøsamer, den er ikke sann. Vi er jo her. Hva er det vår samiske historie består av? Har definitivt gjort meg til et helere og et tryggere menneske, vil jeg si. De siste ukene før festivalen skal avvikles, så er det et mylder av folk som har det samme målet nede på Riddosletta. Når vi skal finne sjela til Riddo, så er det nettopp det at vi fant tilbake til oss selv. Vi har funnet vår egen fortid. Jeg føler meg trygg på at den festivalen jeg forlater nå, det er en ganske stø skute, altså. Det er en trygg organisasjon. Folk vet hva man skal gjøre. Alle har faste oppgaver. Og jeg er sikker på at den kommer Riddo, det er bare begynnelsen av altså, de her 20 årene som har vært.